Så vi tenkte i Jensgruppen nå, vi skal synge en liten hyllest til dere jenter. En veldig, det er en godt fordekt hyllest. Veldig godt fordekt også, når jeg tenker meg. Og så tenkte vi at den beste måten å hylle kvinnen på, det at vi trekker oss mannfolka nede i søla. Det en fyr som synes han flink i heimen, men det synes ikke hun. Borgertoget skulle starte klokka tre, og barnetoget var vi ferdig med. Så jeg tenkte jeg skulle få meg en time på øyet. Men det var som å tenne på paraffin, ei bøtte med flybensin. Jeg hadde ikke hengt opp dressen min, og kluten var ikke vridt opp. Og opp i sofaen lå en badeball. Dattera vår var våt og kald. Jeg hadde ikke tatt ut matavfall, og skoa skulle ikke stå der. Tanta hennes fylte 70 år. Hun plotta Bergan inn på GPS-dvår. For vi hadde ikke vært hos dama på lenge. Kom meg i bilen uten alt for mye stress, men nekta plent å bruke GPS. Vi kom jo til å kjenne oss igjen på terrenget. Men det var som å tenne på paraffin, ei bøtte med flybensin. Jeg hadde ikke tatt på dressen min, og skoa så ikke ut. Og under setet lå et bananskal. Skulle tatt det venstre i Undrumsdal, skulle tatt det høyre på Revetal. Vi ville komme for seint igjen. En vil ha billigere øl, sterkere snus og en grønn regjering. En vil sove til tolv, treffe en venn på Facebook. Ja, vi livets vår, sommer og høst. Hver generasjon har sin egen røst. Vi gjester på jorda, i lånte fjær. Halve livet har gått før vi vet hva det